Til en land i en sang. Jeg hørte en gang. Det er veldig bra det, altså. Dritbra. Solen vokser over oss. Her nede er den gang. Kontrakt. Når lysene slukkes, er det her. Spørsmålet er om skulle vi fått litt mer naturlig, litt naturlig juice fra den mikken der da. Litt sånn overstyring som det var på den første låta. Det kommer det. Det kommer? Ja, ja, ja. Jeg hørte det overstyrt det her også, bare ikke så mye. Ja. Ok. Ja, bare, det var en test. Ok. Men hvor sandkorn blir til strå, jeg følger veien jeg må gå. Eie kontrakt, i mørket ser jeg hvem du er. Jeg kan bare ta meg en liten oppsi på håret. Det er litt sånn farlig, den her flaske her. Der satt den. Ja, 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 ja. Jeg vet, få høre på den. Oh, daddy. Oh, yeah. Det er bra. Ja, det var fett det der, ass. Det ble dritbra. Kom heller gjøre endringene med å dubbe en under som er sånn mørkere, for da har du hørt artikulasjonen der hele veien. Fra en sang til oasens klare vann, til en land i en sang, jeg hørte en gang. Det her tenker jeg. Ok, jeg må ta det fra toppen. Bare, jeg hadde ikke nok luft i lungene der. Eller kanskje jeg skal legge en litt lysere, få en litt mer black. Ja, jeg ville gjort det siden det er på en måte litt sånn up-tempo der. Ja. Sang! Faen! Tulleland i en sang! Oh yeah. Skal vi høre? Ja. Men der tenker jeg å dele det opp. Ja, det blir bra. For hvis du hører på det som er der, så er det liksom la meg se det snart, og det går kontinuerlig. Snart, la meg se det snart! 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 Snart!